Velkommen til Motemolo. I dag skal du få de viktigste hårtrendene av meg denne våren. I dag er jeg på besøk hos Eirik Thorsen i hans splitter nye frisørsalong i Grensen midt i Oslo sentrum. Han er kreativ leder på Adam og Eva Akademiet og har jobbet som hårstylist i 10 år. Og i 2011 ble han kåret til årets hårstylist. Jeg har vært veldig heldig, for jeg har fått jobbe masse ute med mote og visninger og show og sånne ting. Pluss at jeg har holdt kurs for andre frisører. Du skal få de viktigste hårtrendene av denne karen. Før det skal vi ut på gata. Her er ukens gatemote. How's my hairdo? Good. My hairdo's all right, thank you. I just got it cut a couple of weeks ago. And she got hers cut last week. Well. Yeah, I had this long hair, now it's pretty short. Pretty happy about that. Fordi det fant jeg ut sammen med frisøren min at det var den beste sveisen som jeg kledde best. Så den har hatt 3 år. Så jeg fikk den lenge før liksom det ble poppis og Jarle Werner tok den. Enkelt forklart, jeg har nettopp vært og danset. Og det var varmt og lei av å ha håret ned. Så. Det er litt trendy med en sånn her topp på toppen da. Ja, det er veldig enkelt også, så sikkert det. Så enkelt og greit, og man får håret bort fra ansiktet. Tenker ikke så mye over det egentlig. Altså, hva er en typisk 2012-sveis? Det finnes jo veldig masse forskjellige tendenser egentlig, men de som jeg har lyst til å vise dere i dag og egentlig snakke litt mer om, er 60-talls inspirasjon. Og der er det masse volum, tupering, svung over håret, sideskill. Det er noe man har sett veldig masse av på catwalken internasjonalt. Og så har jeg også lyst til å vise en litt mer beachy, wavy, sommerlig følelse. En av de største trendene nå for vår og sommer er 60-tallet. Så det som jeg har lyst til å gjøre på min flotte modell Yamina her, er å gi henne ganske masse volum og bounce i håret. Nå har hun ganske volumøst hår i utgangspunktet, så hun er ganske heldig i forhold til ganske mange andre norske jenter. Men sånn som dere ser, så blir håret ganske frizzy. Så da er det kjekt å lære litt teknikker for å kunne kontrollere det. Det som jeg har startet med er å bare føne håret, og da har jeg hatt i en sånn olje. Det er noe som er veldig i vinden nå. Det smører håret veldig masse og gir næring. Samtidig så det er med å glatte det litt ut. Og der finnes det forskjellige typer. De som er for fine hår, nordiske hår, og de som er for mer grove hår. Mange har jo prøvd å rundbørste og føne håret sitt selv, det har kanskje du også, og hatt en børste og føner, og det kan være sånn kranglete å stå med begge greiene. Så du har et litt sånn mirakeljern her, som faktisk gjør rundbørsteføning til noen kan gjøre hjemme. Det som er lurt er å ha en klype slik at den deler opp håret, slik at den ikke jobber med for store områder om gangen. For det er et av de problemer som en ofte har, at det blir bare surr. Og så er det veldig viktig også å ha en varmebeskyttende spray når en bruker varmeverktøy på håret. For det er noe som sliter ganske masse. Og sånn en spray gjør også at håret holder bedre. Det som jeg gjør da, tar en seksjon. Snurrer den rundt. Og drar det sakte ut. Da ser du at jeg får en sjung på det med en gang. Og for å få at det skal holde best mulig, så tar jeg og tvinner den rundt seg selv. Og setter den fast. Med en liten spenne. Nå er det viktig å ha en spray som ikke er for stiv. Som er litt bevegelig. Sånn, så tar jeg bare ut klipset, og så tar jeg egentlig bare å bruke fingrene og klemme litt på det og rufse litt i det. Det er en av de viktigste delene med akkurat denne stylingen, for det skal liksom ikke ligge i sånne for perfekte lokker. Jeg må liksom få ødelagt det litt. Det som gjør hele denne looken her ganske kul, er liksom de der små hårene som får lov til å leve litt, at det skal ikke være for perfekt. Finally, we have seen the sun.
Denne uken så er det denne tweed shortsen. Siden det går mot lysere tider. Fra henne som er ut. Veldig, veldig kul. Jeg vil i tillegg gi dere ukens hårmøsthav. Og det er denne. Hårmasken fra Inoa i L'Oreal, for de som farger håret. Den inneholder jo også både arganolje, masse fuktighet og grønn te. Vi skal sjekke ut de nyeste hårproduktene. Følg med her. Da har jeg lyst til å begynne med et av våre favorittprodukter her. Det er en olje til håret, så det er jo veldig i tid nå. Alle trenger en olje. Det er en naturserie. Det er sulfatfritt og parabenfritt. Og gir tilbake masse god fukt til håret etter en ganske kald vinter. Neste produkt er kanskje en liten overraskelse for mange, for det er peeling til håret. Ikke til huden, men peeling til håret. Og det her er et deilig produkt for å fjerne partikler i håret av både produktrester, klorvann, saltvann, forurensning, alt det som vi vil ha bort og få håret rent og klart for å styles på nytt, kanskje farges på nytt. Og det er et superprodukt som vi er veldig glad i her. Og det siste produktet, det er Beach Fizz Playball fra L'Oreal, og det er enkelt og greit en saltvannsspray. Som du kan føne på, men som ikke gjør det sånn supertrått og tørt som kanskje en del saltvannssprayer gjør. Det som jeg har lyst til å gjøre med deg nå, er å gi deg en litt sånn beachy, wavy look. Og så skal vi frekke det til med litt fake farge på slutten. Gjøre en liten fake dip-dye-effekt. Dip-dye er jo noe som har vært ganske masse på fargefronten, der en har på en måte tupper som er en annen farge. Men det er jo ikke alle som har lyst til å gjøre noe veldig forpliktende. Derfor har vi fått et sånn nytt produkt som heter Colorbug, som er nesten noen kritt, faktisk, som du kan på en måte tegne på håret. Det gleder jeg meg til. Yes. Kan farge det av klærne, for eksempel? Nei, altså du må komme ut og legge det til fissen. Hva er det man skal ha nå? Er det sideskinn, altså, midtskinn eller? Altså, da slår jeg den tilbake til deg. Hva liker du best? Jeg liker jo midtskinn. Men da får du ikke det i dag. Nei. Utfordrende. Ja, men det er fint å bli utfordret iblant. Det er bare å skifte sveis, folkens. Vi skal avslutte, men før det, her er fem kjappe om hårmote med Eirik. If she was away, you could do anything. Jeg synes det er litt vanskelig å si mitt moteforbilde, for det varierer egentlig hele tiden, for du henter forskjellig inspirasjon. Men hvis jeg heller skal si hva som inspirerer meg mest, er det å se ting på gata, hår som jeg synes er stygge, faktisk. For at da begynner jeg en gang å tenke på hva jeg kunne gjort for at det skal se bra ut. Da. Så det får meg til å bli kreativ, å se stygge ting. Jeg tror det dyreste tingen jeg har kjøpt, det var en buksa fra D-Squared. Og den var, jeg husker ikke hvor masse, men det var ganske bra prosenter, for det var på salg, men allikevel så er det dyreste jeg har kjøpt. Si den kostet 3000. Ja, det har jo vært ganske mange, for det er jo ganske, den prøver jo å eksperimentere en del. Men hvis jeg skal velge en som var ganske voldsom, så var det at jeg satte på extensions. Bare på bakhodet, slik at jeg hadde så langt hår at jeg kunne liksom ta det bak sånn. Og så var det helt pinnkort fremme. Så det var vel kanskje ikke så veldig vakkert. Akkurat nå så er mitt yndlingsplagg en grønn skinnjakke, som jeg har kjøpt på Topshop for et par år siden, og bruker hele tiden. Så den kommer snart til å gå i oppløsning, for jeg har brukt den så masse de siste tre årene. Sommerens etterfrisyre er vel en skulderlang bob som ligger og lurer rett under skuldrene og er ganske soft. At det ikke er rett avklipp, men at det er litt sånn soft avslutning.
også blont, og gjerne med litt pastellfarger i.